Tusen takk, Birgit. Dette her er hjemmet vårt. Som dere jo er veldig gode på å bygge hjem og andre bygninger, men dette er jo planeten, og den deler vi med et milder av andre skapninger. Planter, dyr og mikroorganismer. Alt fra elefanten på afrikanske savannen, milder av liv i regnskogen i Amazonas, fiskebestandene på norske kysten, til og med bakteriene i tarmene våre, som vi går og bærer med oss rundt omkring når vi flytter fra sted til sted og kontinent til kontinent ofte. Et samspill med disse organismene på godt og vondt, egentlig, men i stort så er det selve livsgrunnlaget vårt. Og når det tapes, som vi jo da er vitne til nå, et stort menneskeskapt tap, så angår det mat, det angår helse, det angår økonomi, det angår utvikling, det angår fremtiden vår for, på folk over hele kloden. Et av bildet her er tatt julaften 1968, så det er litt over 50 år siden, Apollo 8, og en av de første gangene så kloden liksom ordentlig utenfra. Siden den gangen så har mennesket ekspandert formidabelt på kloden. Og da, jeg skal komme litt tilbake til på måte, hvor stor grad det har skjedd. Men det som i alle fall er tilfellet er at hele livsveven på kloden er i ferd med å bli veldig tynnslitt. Vi står i en situasjon der så mye som 1 million arter på kloden kan bli utryddet av et estimat på 8 millioner. Jeg skal komme litt tilbake til det også. Veldig omfattende endringer på landareal på hele kloden, så omtrent halvparten er totalt omformet. 75% er veldig stor grad omformet, bare 25% som i liten grad er. Selv i havet så er de kumulative endringene oppe i 66%. 85% av våtmarken er i tap, så vi står overfor et tap av naturmangfold som er akselererende og helt uten sidestykke. Og det er også store tidsforsinkelser i det tapet der, på samme måte som det er på klimaendringene. Hvis vi ser litt på hva det er liksom som har skjedd, at det er en oversikt over utrydding av virveldyr siste 500 år, og en sånn kumulativ prosentvis utrydningstakt. Så den lille svake grå streken her er liksom naturlig utryddelse. Og så ser man da de ulike grupper av virveldyr, at det har vært en veldig sånn akselererende tap av disse ulike dyra, og da kanskje ikke overraskende at amfibier er det mest det største utrydningshastighet på, fordi at vi har tapt så veldig mye våtmarker, som jeg nevnte, 85%. Men du kan si at det å på en måte registrere en tapt art, det tar litt tid, for du må faktisk reise rundt og se om det finnes noen som er gjenlevende. Så det er liksom, det er en litt sånn krevende prosess det der. Så det er, dette her er kanskje 900 arter eller noe sånt som er gått som er utryddet, og det er jo langt unna den millionen vi snakket om innledningsvis, som vi står overfor og mister. Så veldig kort da, så, men uten handling, så vil denne utrydningstakten som på 10-100 ganger det naturlige, den vil bare akselerere. Og litt av liksom dynamikken bak tallene her er at ja, vi sier at vi har vel ikke mer enn 1,7 millioner kjente arter som beskrevet for vitenskapen, og det finnes faktisk ikke noe god oversikt over det heller, det er ikke noe samlet god oversikt over det. Men så oppdages det nye, sånn 10.000, 10-12.000 hvert år, og litt sånn utifra hvor fort det oppdages innenfor ulike grupper, så har en estimert et konservativt estimat på ca. 8 millioner dyrearter, planter og dyrearter, hvor en tredjedel er insekter. Og så har IUCN, den internasjonale Conservation Union, da, som jobber veldig mye med trua planter og dyr, de har gått gjennom over 100 000 arter og sett på da, hvor stor grad disse er utrydningstrua. Og det er basert på de analysene at den har kommet fram til at ca. 1 million arter kan dø ut. Og da er utrydningstakten på insekter for eksempel mindre enn på andre arter. Men så er det ikke bare det at man har sett på de utrydningstrua artene, men også sett på sammenhengen mellom en arts overlevelse og arealkravene, hvor mye plass trenger en art, og da har en kommet til egne analyser på at ca. 500 000 terrestriske plante- og dyrearter er dømt til døden, egentlig, ved mindre vi restaurerer leveområdene deres. Og det er klart en god del av disse artene vet vi ikke engang hvem er. Så dette er på en måte analyser av den kunnskapen som finnes i dag. Og i tillegg så er det også gjort ganske grundige analyser
av planter og jordbruksvekster og deres ville slektninger og husdyr. Og så der taper vi ganske så mye. Så vi mister mangfold over hele fjøla når det gjelder arter. Men i tillegg så er det, det at vi mister arter en ting, og veldig viktig for så vidt i den forstand at det er ugjenkallelig. Det er liksom noe som er en art forsvunnet, så er den forsvunnet. Men det skjer også andre endringer, både i utbredelse og i omfang og biologi av naturmangfoldet. Så for eksempel så utbredelse til de stedegne artene i de aller fleste biomer på land avtalt med omtrent 20% siden, ja, mest av dette her siden år 1900. Populasjonsstørrelse på alle ville virveldyr tenderer til å minke på land og i ferskvann og i havet. Tap av skog har minket noe, men det er ujevnt fordelt. Og nå hørte vi jo nettopp blant annet hva som skjer i Amazonas med enorme skogbranner, så det kan plutselig akselerere igjen, selv om du da har ting tilsynelatende under kontroll. En av de kanskje veldig sånn tydelige sånn, og godt studerte og lett gjenkjennbare tegn på dramatiske endringer er tap av det levende laget i korallrevet, som er halvert siden 1870, og det tapet akselererer. Jeg skal komme litt tilbake til det når vi ser på koblingen mellom naturmangfoldstapet og klimaendringer. Biologiske samfunn ble også mye mer ensartet på tvers av kloden, både innen og mellom regioner. Og så er det også det siste som er blitt mer og mer fokus på, det er at menneskelig påvirkning skaper grunnlag for veldig rask biologisk evolusjon, eller det er jo for så vidt til stede allerede, men det er noe som man kanskje må fakturere inn i mye større grad enn man har gjort tidligere i forvaltningen av natur. Så er det jo sånn da at det, naturmangfoldet er en ting, og det er som at vi taper arter, at det blir mindre, men ja, hva så liksom, hvorfor er det viktig for oss? Så har naturpanelet da, som er jo kanskje en 500 forskere fra hele verden i samspill med landrepresentanter, har analysert en 15 000 vitenskapelige artikler eller noe sånt som ligger til grunn for hele denne rapporten. Men har også gått inn og sett på naturens bidrag til mennesket. Og da er det sånn at naturen bidrar med mer sånn energi og materialer og mat enn noensinne over veldig store avstander. Så bare verdien av matproduksjonen de siste 50 årene har blitt tredoblet seg. Tømmerproduksjonen har gått opp med 45% eller noe sånt. Så her er en analyse egentlig av 18 forskjellige naturens bidrag. Jeg skal ikke gå inn på alt det, for det har ikke tid til. Men bare for å få fram det poenget at når analysert alle disse ulike bidragene, og det er veldig mange typer bidrag. Altså det er på en måte de helt materielle bidragene, som mat, energi, og medisiner og vann. Og så er det en rekke regulerende tjenester som regulerer klima, som regulerer vann, som regulerer luft, som bryter ned avfall. Og så har det også en rekke ikke-materielle som er tjenester på en måte, som er viktige for erfaring og psykologi og identitet og en rekke spørsmål. Men så tar alle, bortsett fra energi og mat og materialer, så går på en måte naturens bidrag til samfunnet ned. Bortsett fra faktisk heldigvis foreløpig regulering av havforsuring, der er havet fortsatt i stand til på en måte også demme opp for de karbonutslippene som vi har, som bidrar til havforsuring, heldigvis, for hvis havet forsures, så går det kraftig utover produktiviteten i havet. Men det er også et sånt spørsmål som kan nå et sånt vippepunkt, som er jo et av de andre spørsmålene, eller et gjennomgående spørsmål, både når det gjelder klima og naturmangfold, er om systemet vipper raskt. Bare trekke fram et par sånne kjappe, kanskje, av naturens bidrag, som er veldig viktige. Så pollinering, for eksempel, av matplanter. 2/3 av matplantene våre er avhengig av pollinering, og den jobben som bare mylder av insekter og sånn gjør, hvis man regner det om i økonomiske termer, så tilsvarer det disse skapningens bidrag til matproduksjonen i verden er omtrent på størrelse på det norske bruttonasjonalproduktet. Hvis du ser på et spørsmål som for eksempel medisiner,
Så vel cirka 70% av kreftmedisinene våre enten derivater av eller hentet fra naturen. 4 milliarder mennesker har i hovedsak på kloden avhengig av naturmedisin. Karbonbinding for eksempel, 60% av av klimagassutslippene våre bindes i naturen. Så det er veldig viktige tjenester det handler om, og mange av de er på en måte ting som vi ikke ser, som vi ikke er kjent, som mange folk ikke er kjent med i det hele tatt. Men helt grunnleggende for framtiden vår. Ja, så hva som årsaken dette her da? Ja, det jo, da har på en måte Naturpanelet hadde arrangert liksom driverne bak tapet. Og det aller viktigste gjennomgående er det faktisk at vi bare fortrenger andre organismer, og det vi bruker areal, altså arealbruk, som, og det dere fokuserer mye på. Og det er en studie som er gjort for etter at denne rapporten kom, som ser på kjøttvekta av pattedyr på kloden. Og da er altså, det er egentlig helt ufattelig, men det er faktisk sånn at totalt kjøttvekt så utgjør vi mennesker en tredjedel av alle pattedyr på kloden, og husdyrene våre utgjør nesten 2/3. Så resten av ville dyr, valer, elefanter, seler, ulv, spissmus, er faktisk mindre enn 5% ifølge den studien som er publisert i USA. Det neste viktigste er jo at vi spiser dem opp, altså at vi høster andre organismer, det er jo det viktigste egentlig i det marine miljøet. Og det tre viktigste er klimaendringer, og det er bare med 1 grads temperaturøkning. Men det vi står overfor er atskillig høyere temperaturøkninger. Jeg skal komme litt tilbake til noen av de konsekvensene det kan ha. Forurensning, den fjerde viktigste faktoren. Plast i havet for eksempel økt med 10 ganger bare de siste par tiårene. Spredning av fremmede arter er også viktig og antageligvis akselererende med økende klimaendringer. Og bak dette her, ja, hva er det som ligger bak? Jo, det er disse indirekte driverne. Hvis vi husker det bildet fra Apollo 8, 50 år siden av kloden, hvordan det så ut da? Vel, da var vi altså halvparten av mennesker som vi er i dag, så vi har blitt dobbelt så mange. Økonomien vår har vokst kanskje 4 ganger eller noe sånt. Handel økt med 10 ganger, så det er en enorm økt aktivitet og tilstedeværelse av mennesker på kloden. Det er andre institusjonelle faktorer, det er konflikter og epidemier som kan spille veldig viktige roller, men som heldigvis på konfliktnivå, selv om det er mye fokus på det, så er det egentlig det relativt lite nå for tida sammenlignet med tidligere tider. I hvert fall tidligere på første del av det forrige århundre. Og bak alt dette her så ligger jo hele spørsmålet om verdensanskuelsen vår og sosiale verdier, så det er egentlig den som er hoveddriveren her. Så egentlig det vi ser da er en voldsom global vekst i økonomi og handel som knytter verden stadig tettere sammen, men det er en stadig mer ulik verden. Hvis man bare ser på det bruttonasjonalproduktet, som vi snakket om hadde økt med 4 ganger de siste 50 årene, så er jo hoveddelen av det, eller det vi er i i-landene, som får størst glede av det. Hvis vi ser på ressursbruken, så ligger vi absolutt på topp i den blå linja her i forhold til u-land og de minst utviklede u-land, som er den røde streken. Men hvis vi ser på ressursuttaket, så ligger vi jo nesten på nivå med det minst utviklede land. Så da kommer ressursuttaket i utviklingslandene. Når vi bruker ressurser, så har vi et fotavtrykk mange andre steder. Og disse her koblingene mellom regioner og land blir stadig viktigere da, på grunn av den ekspanderende handelen og samkvemmet mellom folk. Og så skal vi løse klodens utfordringer, så må vi forstå de sammenhengene også. Naturpanelet fokuserer veldig mye på vitenskapelig litteratur, men en ser også mye på urfolkskunnskap og praksis, fordi at 25% av klodens naturmangfold er på en måte forvaltet av urfolk, selv om de utgjør en liten andel av verdens befolkning, og 35% av verneområdene. Så jeg hadde et møte med Regnskogsfondet i går, og de er veldig opptatt av disse urfolksspørsmålene, og det er jo klart de er også viktige i Norge. Og de er sånn at det faktisk er litt mindre tap av naturmangfold i de områdene, men det er gjort en analyse av
av lokale indikatorer som som også viser at det, som som urfolken selv har vært med på å lage som viser at det er også en 72% nedgang da i mangfold også der. Så har panelet da sett på liksom, ja, hva betyr dette i forhold til de internasjonale målene som satt og på biomangfold så og naturmangfold så er det noe som kalles noe så veldig tilgjengelig som Achi-målene som bare er en by i Japan men da som er på en måte målene for det internasjonale arbeidet på biomangfold og der er det sånn at omtrent veldig få av de målene nås. Men det er ett lite lyspunkt og det er at de målene som er knyttet til virkemidler, de er, der er det en ganske god framgang egentlig, men det er bare det er ikke nok til liksom å demme opp for tapet av mangfold og det er slett ikke nok til å holde tritt med økningen av driverne. Så er det gjort en analyse også av hvordan naturen bidrar til bærekraftsmålene. Og jeg skal ikke gå så veldig nøye inn i det, men det er veldig mye rødt her, som faktisk er på en måte en annen måte å se på den nedgangen i naturens bidrag til, til samfunnet på. At naturens evne til å bidra til å løse fattigdomsproblemer, bærekraftige byer og samfunn, går bare tilbake. Så vi er på en måte nødt til å gjøre noe for oss å restaurere og gjenoppbygge dette her. Så ser panelet da mye på å gjøre analyser av ulike scenarier og det skjer jo ganske mye heldigvis på den på fronten der at man ser på framskrivinger og ulike typer scenarier og ser på hva er det liksom hvor går vi hen? Og hva er det vi må gjøre liksom for å ta tak i utfordringene og i veldig stor grad da så ser man da at det er bare gjennom en bærekraftig utvikling at du kan både på en måte løse klimaproblemene og dempe tapet av biologisk mangfold. Det er veldig vanskelig faktisk å dempe hele tapet av biologisk mangfold. Så disse fremskrivningene ser også på koblingene mot klimaendringer. Så at klimaendringene var liksom den tre viktigste driveren bak tap av naturmangfold. Og det er jo sånn at, at klimaendringer er jo selvfølgelig, det blir varmere, våtere, villere, det kan være ille nok, sånn som vi har sett på Bahamas nå. Men veldig mye av effekten på oss som samfunn er jo at det endrer naturens bidrag til mennesker. Det endrer, det blir vanskeligere å oppnå et menneskelig velferd, rett og slett. Fordi at vi mister på en måte støttesystemet rundt oss. Livsveven blir bare mer tynnslitt. Så hvis vi får en oppvarming på mellom 1,5 til 2 grader, så er det estimert at mesteparten av utbredelsen til de fleste landlevende artene vil krympe ganske så mye. Så jeg husker den der første figuren, så der var en sånn 2% utrydningstakt, 2,5%. Ved 2 grader så vil den øke til 5%, og ved 4,3 grader så øker den til 16%. Så det innebygger noen voldsomme på en måte, konsekvenser av klimaendringene økologisk her. Korallrevene for eksempel, som vi snakket om at hadde blitt halvert frem til i dag, ved 1,5 graders oppvarming, som jo er på en måte like om hjørnet, altså her på våre kanter så er vi jo passert 1,5 for lengst egentlig, da er det bare 10-30% av korallrevene igjen, og ved 2 grader, som jo er målet med Parisavtalen, så er det bare 1% av det levende korallrevet igjen. Og dette er liksom systemet som vi kjenner godt og kan modellere godt. Så og vi snakker om at vi har kanskje 6 millioner arter som vi ikke engang kjenner. Så hvordan skal vi da vite hva som skjer med dem? Så her er det masse informasjon som vi trenger å hente ut da. Så til tross for et litt sånn dystert bilde, da, kanskje, må jeg kunne si, så slår den rapporten også an en optimistisk tone, for å mene at det er mulig å nå den fremtiden som vi ønsker, at vi klarer å bevare og restaurere og bruke natur bærekraftig, og samtidig som vi når andre viktige samfunnsmål. Hvis vi agerer raskt, og hvis vi agerer på en samordnet måte, og så må vi da få til det som også bærekraftsmålene etterlyser, gjennomgripende samfunnsendringer. Sånn at vi klarer liksom å mobilisere etter hvert stadig mer komplisert og polycentrisk samfunn til samordnet innsats. Og så
så är det ju då att det behov för fundamentala strukturella ändringar och då ligger det också i sakens natur att att den måste förvänta motstånd från en god del intressegrupper. Och det är så det som driver i byplanläggning och i branschen är ju självklart känt med det. Men en konkluderar också med att men det är möjligt att ha gjort något med. Vi har mekanismer och metoder för att göra något med det. Och så är det ju då lite sånt att att vad betyder detta för Norge egentligen? Väl det är ju på något sätt de samma utmaningarna här bortsett från att vi exporterar många av utmaningarna våra till andra land, fattigare land. Och så är det ju det att vi är ett av de mest rike och välorganiserade och homogena samhällen i världen så hvis något samhälle skulle vara i stand till att hantera och ta tag i dessa utmaningar så borde det vara Norge. Och det som på något sätt panelen har föreskrivit sån väldigt kort nu ska jag inte bruka för lång tid för det att jag är snart i färd med att ha brukt upp tiden min. Men det är på något sätt en sån tillnärmning där du närmast tänker på samhällsförändringar att du identifierar en del sån bräckstänger för att få till samhällsförändringarna och så måste du vara lite sån strategisk i förhåll till var du sätter in stöter då på de olika städer. Jag bara lyfter fram en ting kanske som är liksom hela visionen om det gode liv. Alltså att det är kanske nog mer än bara bompengar. Alltså det handlar kanske om andra ting och vi och hela samhället vårt är ju på något sätt ett socialt konstrukt. Så vi måste ge det kanske ett annat innehåll för att få till de ändringarna som vi önskar. Illustrerat med en liten figur här. Och så listan en massa optioner för tiltag och jag ska inte gå så långt in i det men jag har nog hört det för. Jag kanske bara ta en bitte fokus på den sista som är det om att utveckla ett globalt bärkraftigt finansiellt och ekonomiskt system som styr undan dagens sån paradigm knyttat till ekonomisk växt och där ligger nog tror jag mycket av huvudutfordringen i hela samhällskonstruktionen vår. Nu kommer naturpanelet att komma med en egen utredning faktiskt vad betyder sån genomgripande samhällsförändringar på engelsk transformational change. Så den vill komma om ett par år vill jag tro. Men i en annan utredning som kommer är också virkemidler för olika sektorer och olika industrier för att förstå bättre hur den är avhängig av naturmangfald och hur den kan bidra till att ta vara på naturmangfald. Och så är det ju liksom att de av oss som har jobbat mycket med det här, vi har liksom okej, vi har lite sån översikt och totalbilden, men vi har ju väldigt lite peiling på hur du gör det här i praxis. Så då trenger vi folk som dere och vi trenger alla sektorer till att tänka innovativt runt detta. Det har varit väldigt mycket pressedekning runt den rapporten, helt överraskande mycket för det var så jag jobbat med länge med det. Det här är från Washington Post, en sån editorial tegning. Så vad säger 1 million species, it's not something you just can walk away from. Och det tror jag heller inte vi kommer att göra, men för som samfund så har vi ju på något sätt hamnat där vi är för det är så otroligt god på samarbete, otroligt god på innovation, otroligt god på något sätt omge oss med massa artefakter och skapa växt och utveckling. Så vi på något sätt snu det till att lösa ända mer komplexa utmaningar som gör det och öppna ett bärkraftigt samhälle. Så med det så tackar jag höfligt för mig. Tusen tack Ivar. Jag har tid till att ställa ett litet spørsmål eller för du går ner. Men det var spännande och det var mycket tal. Vi får presentationen så att vi kan lägga den ut och ja, så då går det an och så läser det efterpå. Ja, den ena tingen är ju att vi självklart bidrar genom att vi både handlar och reiser och bidrar till andra lands tap av biomangfald. Har du siden du også er tett knyttet til Miljødirektoratet, har du noen sånn stikkord på liksom, hvor er det liksom, mest kritisk i norsk, hvis du tenker Norge, og hvor er det, ja, hva er det som er mest kritisk i Norge når det gjelder tap av naturmangfold? Nej, det är väl lite sån lite här i Norge som det är andra städer att det är lite sån över hela fjöla alltså det är liksom press ökar liksom alla städer och det är ju väldigt väldigt få naturtyper i Norge som är helt obrutna på samma sätt som det är i hela världen.
Så det insatsen må liksom settes, jeg tror det litt av utfordringen, insatsen må settes inn så mange steder, men jeg tenker nok i hvert fall i dette forumet her, så det å på en måte tenke sammenheng mellom, for det at et av problemene for andre organismer at det blir så oppstykket, vi mister sammenhengen og helhetlige naturområder. Så det å tenke på hvordan vi restaurerer og får tilbake sammenhengende grønn infrastruktur, tror jeg er veldig viktig. Mm. Ja, jeg tenker på sånn som i hvert fall hvis vi er her i Oslo, så er det jo liksom policyen har jo vært å bygge innenfor eksisterende byggegrenser, og så der igjen gjør man det med vett og forstand, og da gjenskaper de forbindelseslinjene, og det, så har man jo muligheten til faktisk å skape en del naturmangfold som ikke er her i dag, men og som også vil være til glede for folk. Som opplevelsesgleder også. Og det er i hvert fall det vi skal dykke litt mer inn i nå med de neste innlederne. Takk skal du ha. Takk.